Hello. Denne episoden her, så jeg skal takke mine Patreon-støttere som har da valgt at jeg skal anmelde Mansion of Madness 2nd Edition for denne gang. Så tusen takk til dere som støtter meg, og jeg håper at du har vi støtter meg, for jeg kan også stemme frem hvilke spill jeg skal anmelde i fremtiden, og du får en flytelse på det. Så det er veldig kjekt ut, og hvis ikke så kan du støtte meg på bare fordi du liker meg, og det sitter veldig stor pris på. Ok, videre til anmeldelsen. Hei, velkommen til Best Med Takras. Som du ser, så er vanvittig mye ting foran meg. Dette er ett spill bare. Spillet er Mansions of Madness 2nd Edition. I det spillet her så er det veldig likt som det første. Du har detektiver som går inn i et stort herskapshus og må finne ut av hva de kan gjøre for å vinne spillet. For det de vet ikke det her. Her skal du en liten bakgrunnshistorie som sier at ja, du skal snakke med en fyr. Du skal finne noe eller et eller annet sånt. Og så går du inn i et hus og så begynner du å finne ut hva er det som egentlig er greia her. Hva er det som skjuler seg bak all den mystikken som skjer i huset, og lydene og oppførsel på folkene. Det er det du må finne ut av, og så må du til slutt finne ut av hvordan du kan vinne. Forskjellen på 2nd Edition og 1st Edition, det er at dette her er et fullstendig samarbeidsspill i 2nd Edition, mens i første utgave så måtte du ha en spiller som spilte som The Keeper, han som styrte alle skapningene og alle fæle ting som skjedde. Alt det gjør vi nå ved hjelp av denne saken her. En iPad i ditt tilfelle, men den funker også med Android, tablets og iPhones og så her er da appen som viser akkurat det du ser foran deg. Så du har liksom det som er på iPad-skjermen overført til det som er på bordet her, eller motsatt. Så dette er en slags hybrid mellom et videospill og et brettspill. Er det bra? Det spillet her, det krever at du bruker en app. Du må ha en app for å spille, rett og slett. Og veldig mye av grunnen til det er at halve spillet ligger i appen. Bokstavlig talt, kanskje mer enn halve faktisk, ligger i appen. Du bruker appen mer enn du bruker spillet, på en måte. Så nå ser du her, jeg har spilt ferdig et scenario. Det er ikke noe sånn særlig spoilers her, for det forteller ingenting om hvordan ditt spill kommer til å bli. For det oppsettet her, det er ganske tilfeldig greier ved hva som er bra. Så du vil mest sannsynlig oppleve noe helt annet, avhengig av hvilke detektiv du har, og ja, hvilket eventyr du velger. Så det liker jeg, det er veldig, veldig mye tilfeldigheter som skjer, så jeg kan svårt spille samme kapittel om igjen. Jeg vet kanskje hva jeg skal gjøre, men jeg må oppdage alt på nytt igjen for å finne ut av ting. Og kanskje lære noe fra forrige gang, det vet jeg ikke. Men her er appen, og her er spillet. Du ser det akkurat samme kartet som du ser foran deg. Men appen viser ingen figurer. Her ser du ingen av detektivene, her ser du ingen av monsterene. Men det gjør du her. Her er detektiven, her er noen markører som ikke er, noen kort som ikke er på appen. Og ingen monster har gått nå da, men si at det var et monster der. Nå tok jeg selvfølgelig et stort monster. Så vil ikke det komme på appen. Men her, i bunnen, så står det en liste av monsterene som er tilgjengelig i spillet. Som du kan slåss mot, og som de kan slåss med deg. Når du dreper monster, så bare markerer du i appen at det er dødt. Så da vil ikke appen lenger ta hensyn til monster der. Veldig, veldig enkelt. Så spillet seg selv er veldig enkelt. Jeg skal gå gjennom en kjapp runde etterpå, i det første scenariet. Og vise hvordan ting henger sammen. Du så alle figurerne hadde. Det er ikke spillet som kommer med 2nd edition, for det er også 1st edition, og har en utvidelse til 1st edition. Så det er litt figurer fra de to grunnpakkene da. Men det er veldig nok figurer i 2nd edition også. Men en god nyhet, det er at i dag, når jeg sjekker App Store, så kan jeg gå inn her på More, My Collection. Her kan du nå se på 1st edition, og så kan du legge til Expansion Called Wild, for eksempel der. Det som er nytt nå, det er at her er det et nytt scenario. Det var ikke der i sist gang jeg sjekket. Og da er det gøy å sjekke ut det nye scenarioet, i stedet for å sjekke ut tutorialen. Så bare for å sjekke det, så går jeg til Main Menu, New Game. Så har vi da forskjellige scenarier. Så vi vil prøve ut noe helt nytt. Cult of the Sentinel Hill. Se hvordan det funker. Trykker videre på Select Investigators. Da velger jeg blant alle de kortene her som jeg har. Og nå har jeg valgt Agatha Crane og Mandy Thompson. Så da finner jeg bare de i appen her. Agatha Crane og Mandy Thompson der. Gain Starting Items. Så nå sjekker jeg bare her i appen hva slags gjenstander jeg skal begynne med. Og da sjekker jeg i bunken her, fysisk, hva de sier for noe. Da har jeg funnet de fire gjenstandene som trengs. Og en shriveling spell. Det er mange av disse, men baksiden er forskjellig. Så jeg skal stokke disse og ta en tilfeldig. Og jeg har ikke lov til å se på baksiden før de bruker spellen og blir instruert i å snu kortet. Så nå vet jeg ikke hva som er straff eller belønning for å gjøre den spellen der. Litt avhengig av utfallet selvfølgelig. Men før jeg går videre, ser jeg bunnen her at hver etterforsker får en sånn clue token hver. Og de er veldig nyttige for å gjøre tester eller andre ting.
Hvis du har spilt Mansion of Madness First Edition, så vet du at oppsettet tar lang tid. Og jeg har vist deg oppsettet på Second Edition allerede nå. Så her er appen her nede. Vi prøver å gjøre det samtidig på her som jeg har det på PC-en, så du kan få heller en skjerm av det jeg gjør. Så tar jeg Continue Setup. Og da er det loading selvfølgelig, og så kommer det et lite sitat fra H.P. Lovecraft-skribent, det kommer alltid. Og Begin Scenario. Og da får du en sånn fortalt introduksjon til dette her. Jeg har ikke lest hva det som skjer i tilfellet her, for det jeg har ikke spilt i scenariet før, for det fikk jeg nettopp i en app-update. Så det at de har app-updates er fantastisk. Vanish without warning. Unseasonable lightning storms flicker above Sentinel Hill, just outside of town. Swathes of forest have been destroyed by an impossibly massive force passing through. The locals give you only dark. Så nå skal jeg finne en av disse tilene her. Du ser her, veldig mange tiles. Og dette er bare noen av de. Jeg har jo også disse og gjennom. Litt annen format på de. Og så har jeg et par av de ekstra store også. Så, nå blir appen med å finne The Dungeon Cell. Da må jeg lete etter Dungeon Cell, og det skal jeg slippe å kjede dem med. Og der er tilen. Da legger jeg bare den som indikert, sånn. Og så finner jeg noen sånne darkness-markører, og legger de som indikert. Etter jeg går videre nå, så vil de forsvinne for appen, for appen bryr seg ikke om disse markørene her, og hva de gjør. Det er opp til meg å følge reglene til de. Så appen styrer ikke disse sånne, det er ikke sånn micromanagement som det heter. Jeg må bare huske det selv. Da går jeg videre, og følger instruksjonen videre. Her får jeg litt sånn fortelling om hva som skjer, og så skal jeg sette figurene mine der. En liten lyd gir deg oppmerksom på en annen person som er i celle sammen med dere. Oi, se der. Når du får fokus, så ser du en mann som er henslengt i ditt hjørne, og har hendene knapt tett inn til brystet sitt. Og han mumler til dere. Oi, altså, ikke dø enda her. Og så ser vi en markør som indikerer at du må finne markøren, sånn. Og da legger jeg den der. Så han kan vi mest sannsynlig snakke med. Da går vi videre. Disse markørene her, de brukes da til å utforske med. Så denne markøren der, så kan du bruke den og prøve å utforske den døra der. Og det er flere av de markørene som ofte er brukt med dører. Og de andre ofte brukte er spørsmåltegn. Dette er ting som du kan sjekke. Her er det tilfellet, så står det et bord på utsiden. Og du kan, det er noe som noen lyser på bordet som tar oppmerksomheten din, så du kan sjekke det ut. Og selvfølgelig så klarer du å se en dør ut, så da er det nok en exploration token der. Sånn. Og som ikke det er nok, så står det her at the scraps of wood and metal have been stacked to one side of the dungeon, and you think you could use it to block a door should the need arise. Så da finner vi en barrikade i nærheten. Mannen som sitter her, han kommer til en beslutning, og han strekker ut hånda si. Zebulon Watley. For hva er det verd? Sånn som jeg ser det. For at vi skal overleve i kveld, så må vi stoppe de som har tatt oss. Og her er en plan, hvis du er villig til å høre. Ok, da har jeg crashet appen. Det har ikke skjedd før, faktisk. Så vi får se om Continue funker. Eller om det bringer tilbake det forrige gamet. Eller om det bringer tilbake dette gamet. Det er jeg litt spent på. Åh, appen crashet. Det har ikke skjedd før, og jeg klarer ikke å ta Continue. Så ja, vi får begynne på nytt igjen da, se hvordan det går. Ok, da går vi over til Investigate Phase, og det er nå vi kan gjøre vårt. Appen vet ikke hvilken rekkefølge vi har ting i, og den vet heller ikke hvilke actions vi gjør. Så vi kan gjøre masse actions, eller gjøre ting som ikke den vet om, sånn som bytte gjenstander. Appen bryr seg om det, den forventer at du følger reglene. Så men nå, på din tur, så kan vi gjøre forskjellige ting. Du ser her, det er mye brun vegg som på en måte indikerer yttervegger på ting. Så du kan ikke gå gjennom den brune veggen. Her er sånn en dør da. I tillegg så har jeg sånne svake streker som dette her. Det indikerer at det er to forskjellige områder, eller plasser å stå på. Så du kan godt gå der og gå der. Det er to forskjellige plasser. Men på min tur så kan jeg da bruke ting som er i samme space som meg. Så hvis den hadde ligget der, så kunne jeg brukt én handling på å åpne den. Og hver spiller har to handlinger å utføre. Så jeg kan bruke én handling på å gjøre det. Eller jeg kan bruke en handling på å gå to skritt, og da blir det sånn 1-2 videre. Eller jeg kan bruke handling på å aktivere eventuelle sånne markører som er i området, eller bruke disse gjenstandene her, og snakke med folk rundt omkring. Det er liksom det basis vi kan gjøre. I tillegg så har du handling som kan, kanskje står på karakterkortet ditt, står gjerne her, eller våpen som du har. Sånn som her har du bandasjer,
som har en action. Og du kan bruke en handling på å gjøre den handlingen. For å gjøre den effekten her. I tillegg så kan du gjøre en handling med å bytte gjenstander mellom etterforskere som står i samme felt, noe som dette. Og det er i prinsippet det du kan gjøre. To ting, og hver runde så velger det rekkefølgen fritt. Så du trenger ikke gå rundt bordet, for det er ikke alltid så bra. Så veldig simpelt å komme inn i. Men, hva vil du gjøre? Jo, vi kan godt snakke med han mannen her. Så trykker på mannen. Og da ser vi hva han kan gjøre. Så ser du her på What is your plan? Der står det et sånt tegn. Det betyr at hvis du trykker der, så koster det deg en av disse to actionene. Og du kan ikke angre etter du trykker på den. Jeg kan godt ta Leave Zebulon alone. Og det koster ikke en action. Men jeg kan også se på døra. Kan vi gjøre noe med døra? Så her står det at vi kan åpne, så vi kan prøve å smadre døra eller dirke låsen da. Så tipper jeg dirke låsen, så vi kommer til en puzzle, sånn som det var i First Edition. Og da må du gjøre en oppgave innen så mange steg for å klare å løse, eller komme videre og åpne døra, åpne kista eller hva denne skal være for å komme videre. Jeg har lyst til å prøve å... Jeg har valgt to karakterer nå, som har veldig lite styrke, så jeg tror ikke vi skal prøve å smash the door. Du har lyst til å ta pick the lock, med mindre enn du skal snakke med han mannen først da. Jep, det er rett, det var en oppgave. Så padlock chills, så det er veldig kaldt, men jeg må bruke observasjon på å teste det. Så heldigvis så har jeg da 5 i observasjon. Det betyr at jeg har 5 skritt på å klare dette her. Oppgaven til puslingsspillet her, det er mange typer puslespill. Det er at få den grå klossen inn til det høyre saken der. Og er da 5 steg på å gjøre det, siden jeg har observation på 5. Hvis jeg ikke klarer det i den tiden der, eller på de 5 stegene, så må jeg lukke. Men spillet vil huske hvordan det ser ut, så jeg kan gå videre på det senere. Så jeg slipper å bruke 5 nye actions. For det er ikke alle puslespill som kan klares på de handlingene du har tilgjengelig. Rett og slett. For appen vet ikke hvor mange du har tilgjengelig. Det må du holde styr på. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, da klarte jeg den. Så, da klarte jeg å åpne døra. Da åpner opp døra, og da fjerner jeg den markøren som instruert. Da har hun flyttet seg inn i Todd Chamber. Så nå har jeg en action igjen faktisk, og det har jeg ikke snakket med han månen enda. Så vi kan prøve å sjekke den tingen der. Det er bordet. Det er noe som lyser blått. Så jeg ser noe som lyser i mørket her, og da trykker jeg på search. Noe skjedde her. Så han, Zebulon, han har flyttet etter oss, han. Mens jeg holder på å kikke. Veldig mye av spillet her er fortelling, og det liker jeg veldig godt, for du får hele tiden en fortelling på hva som skjer. Det er ikke bare åpne døra, nei, du forteller hvordan du åpner døra, hvilke lyder du hører, hva du observerer når du gjør det. Eller sånn som nå, du bare sjekker en ting der, og så begynner han å snakke med deg, og forteller på en måte, og gir deg mer informasjon om hva som skjer i spillet, så det er masse interessant historie i spillet her. Og her er en typisk test. Nå får jeg teste viljestyrken min, og hun er bare 3, det er ikke så veldig bra. Så det vil si, jeg har 3 terninger å trille, og jeg ønsker å få dette pentagram-symbolet på kvalitet. Så, da sjekker vi det. Da fikk jeg 1 symbol, en blank og en clue. Jeg kan nå bruke min ene clue-token på å gjøre om en clue for terningen om til en suksess. Og jeg tror jeg har lyst til å gjøre det, så får jeg 2. Så da hiver jeg clue-token med, og får 2. Og da fant jeg noe. Så da sjekker jeg i den bunken her, som er unik. Du ser rett ned til høyre for bildet, så er det bildet av det her. Så da leter jeg slett gjennom denne bunka etter den gjenstanden som de ber om. Og der var den. Så hun får gjenstanden, og fjerner da den markøren der. Sånn. Nå møter jeg en figur. Et monster, så å si. Så da finner jeg bare matchende monster her, blant de monsterne her. Og det jeg har gjort nå, det er å male figurerne. Og jeg har limt dem på disse utrolig upraktiske tingene de står på. Og jeg skjønte det på en måte hvorfor de gjorde det i den første utgaven. Fordi du hadde forskjellige egenskaper på bunnen her, så du kunne stokke de. Og du kunne bytte da figur litt sånn tilfeldig. Jeg likte det ikke da heller, men det gjorde nytten sin. Og de har valgt å beholde det systemet da, av en eller annen grunn. Jeg vet ikke hvorfor, for nå er alle undersider helt identiske. Så det jeg gjorde nå, det er bare å lime de på. For de falt av veldig enkelt, og det var skikkelig vanskelig å finne frem med ting. Så nå har jeg heller mer permanent løsning, kan du si. Men, der har vi en, hvor blir den da? Der. En Dark Druid, som jeg skal legge på indikert plass. Så bare, det er ikke bare å plassere den der, nei, du får også en liten sånn bakgrunnsfortelling som sier hva som skjer. Kult! Men, nå har jeg gjort 2 handlinger med hver etterforsker. Og da går turen videre til Mythos-fasen.
trykker på en pil ned til høyre, og så går vi videre og ser hva som skjer. Så nå kan det skje veldig mye rare ting her. Nå kan appen bare hive ting på oss som vi ikke er forberedt på. Det kan gi oss smerte, det kan gi oss irritasjon, det kan gi oss psykiske lidelser, altså i spillet, med andre ord. Og det kan få monster til å angripe oss. Og i tillegg så må vi gjøre sånn horror-sjekker hvis vi er i nærheten av monsteret. Så her vil appen ha sjansen til å knuse oss virkelig. Nå er det appen sin tur til å stoppe oss. Men samtidig så vil jeg fortelle hva som skjer videre i historien. Så det er veldig kult. Så, godt eksempel her. Druiden vil da gå inn her og angripe alle i nærheten faktisk. Ok, så da er det to stykker i nærheten, og da velger vi her at the monster attacks. Og igjen, her får du en fortelling på hva som skjer når du angriper. Veldig kult igjen. Men jeg må gjøre en ny test. Jeg må ta en agility-test på hver av disse, og disse er ikke særlig smidige av seg. Så tre terninger hver. Jeg må klare to, for det står to tallet ved siden av vingen der, for å klare det. Vanligvis så leser jeg ikke videre, for det, jeg må se om jeg klarer det ikke. To, jeg klarte det. Ok. Og da står det ned i tekst. Så da er jeg klart til å hoppe unna, så ignorerer resten står if you fail. Veldig greit. Så neste mann. Tre terninger. To. Ha! Begge klarte det, så skjer ingenting. Veldig bra. Men hvis det hadde feilet, så står det her at det klorene ditt går dypt i huden din, og ja, jeg skal ikke gi deg detaljen, det står på skjermen. Og da får du beskjed om å flippe opp to skader face up, og i tillegg ta tre face down skade. Og skade er de kortene her. De legges da sånn. Og hvis du har like mye skade som du har skade på karakterkortet ditt her, så er du død. Eliminert fra spillet, og da har alle bare en runde igjen på å klare oppdraget før det er game over. Men det står også her, hvis jeg hadde skade før, så fikk jeg beskjed om å ta to av de og velge face up. Og da kan teksten skje igjen. Her står det bare, det skjer ingenting. Legg ned igjen. Flaks. Men jeg klarte det jo veldig fint nå, så jeg slipper å gjøre det. Det samme gjelder for syken din. Du kan også bli gal. Men hvis du blir gal i spillet her, så blir du faktisk gal. Du blir ikke ute av spillet, men du får en ny status. Hei, når du blir gal, så får du et kort. Disse kortene her, det er det eneste du ikke deler med dine medspillere. På baksiden her, så står det nemlig noe skjult. Det står hva du lider av. Kanskje du må stjele noe fra en annen spiller for å klare å vinne spillet, hvis ikke så taper du, men alle andre vinner. Eller kanskje du alene må sørge for at en annen dør. Kanskje du vinner da. Det er så mye som kan skje her. Du kan være den skjulte forræderen plutselig. Så du får ikke lov til å avsløre hva disse kortene her har i seg. Så det er veldig spennende. Men, da er det vår tur igjen, og da gjør vi et motangrep. Og da tror jeg vi er nok gjennomgang av det første oppdraget her. Så, vi velger da, vi tar Agatha. Hun har jo den pistol og en shriving spell. Vi tar shriving spellen vi, bare for å se om det skjer noe. Så, da tar vi og finner her monsteret. Trykker vi her nede. Så trykker vi på monsteret. Og gjør det å angripe. Og her så får du bare en liste over hvilket våpen du angriper med. Om du har våpen i hele tatt, om du bruker en magi eller våpen, eller et tungt våpen, eller om du bruker en skarpt våpen. I tilfellet så bruker vi da en spell. Så avhengig av det du velger, så vil du få en tekst som matcher tematisk det våpenet du har valgt. Og det fungerer veldig fint. Men det er ikke nytt det her. Du hadde det samme i første utgaven også. Da hadde du bare en bunke med kort som korresponderte til hvilket monster-type du slåss mot, og så står på toppen så står det hvilket type kort, våpen du angrep med. Så du måtte ofte gå gjennom den bunka mange ganger, eller ikke mange ganger, men gjennom mange kort i den bunka for å komme til det riktige våpenet. Men det funker da, sånn det blir alt tematisk riktig, og det samme får du her. Så akkurat nå så må jeg ta en smidighetstest igjen. Jeg må ha to for å klare det. Hun er ikke akkurat den som er mest smidig, så vi får se hvordan det går. To! Fantastisk! Og da står det her at hendene mine plutselig bare fryser, og det kommer lyn ut her mot fienden min. Og han får da like mye skade som det står på kortet her, som er 3. Så trykker jeg 1, 2, 3, pluss minus på dine monster der. Så opp til venstre så er det 5, så hvis jeg går videre nå, så står det her, drepte du virkelig driden? Nei, jeg gjorde kanskje ikke det, cancel. Så, etterpå så skal jeg da flippe den magien her, og da står det hva som skjer. Og her står det at magien virker akkurat som forventet. Det er med unntak av alt det blodet da. Men du får ikke noe effekt. Du hiver kortet, og du får et nytt kort. Så neste gang du hiver magien, så skjer det kanskje noe annet.
Men ja, du kan også spille helt på telefonen din. Det så lite. Åh, aldri. Det så liten skrift, du sitter liksom der og kikker og sånn. Men det med spillet her da, det jo at du har en app som du har veldig mye fokus på. Faktisk veldig, veldig mye fokus på appen. Appen styrer jo alt som skjer, av monstre som angriper og gjenstander du trykker på, og du trykker på gjenstander hele tiden. Du åpner døger, du sjekker bilder, du sjekker skap, du sjekker... Altså, hele tiden så gjør det noe som krever at du må bruke appen for å se hva som skjer. Og ja, greit nok, men det kan bli litt mye av det. Så å sende appen rundt til den som aktiv person, det funker ikke veldig bra. Da blir det nesten som pass and play, at du spiller et spill på en app og sender videre. Og det blir litt for mye, du mister kommunikasjonen mellom spillere, for du sitter bare og ser på appen. Så det som jeg synes fungerer bedre, det en spiller sitter og leser opp det som skjer på skjermen. At det kun en spiller som gjør det, og leser høy teksten, for da blir alle involverte, og alle får høre fortellinger, i stedet for at en sitter der og bare leser inn i seg, og ikke lever inn i spillet for det. Det spillet her, det en sånn mix mellom brettspill og rollespill. Og sånn sett så synes jeg det fungerer veldig bra. Du har en skikkelig bra, spennende, typisk H.P. Lovecraft-historie som tar deg inn i et mystisk scenario, og du må oppdage og finne ut hva i verden som skjer, og hvordan kan du løse problemet, og hvordan kan du komme ut levende, ikke minst. Så det er ikke noe sammenheng mellom scenarioen her, det er ikke noe kampanje. Eneste sammenhengen er på en måte universet som vi lever i. Det er alltid veldig spennende sted å oppleve hva som skjer. Så hvis du liker rollespill, så vil du like dette her også, for dette er en veldig lett utgave av rollespill. Du har veldig få ting du kan gjøre, du kan trykke der, eller sjekke det. Du kan ikke plutselig finne ut at nei, jeg står på hendene mine og så jonglerer med armene, altså med beina. Sånt funker ikke her. Du må følge de rammene som er satt i spillet. Men jeg tror dette spillet her, det funker nok veldig fint for å ta de som elsker rollespill og komme inn i brettspillverden, og også de som er brettspill og komme inn til rollespillverden igjen. Og dette to verdener som har funket veldig fint, å få en historiefortelling inn på brettspill, det er veldig populært. Du ser bare Pandemic Legacy, hvor du har en skikkelig sånn kampanje med en historie som involverer deg i spillet, og Time Stories, som bare er en historie egentlig, du må bare gjøre ting i riktig rekkefølge. For historie er veldig sterk i Mage of Madness 2nd Edition. Det er bare det her, vil du bruke mye tid på appen, eller vil du bruke tid på et brettspill? Så litt så sammenlignet til første utgaven. Jeg likte første utgaven veldig godt, men jeg tok det nesten aldri fram. Fordi første utgaven har en stor, stor svakhet. Det tar halvtime å sette det opp. Som keeper så må du sitte alene på et bord og gjøre ting skjult for de som spiller etterforskerne. Mens etterforskeren setter opp brettet og leser bak historier og velger karakter og får fram gjenstand og noe, mens du sitter der og trekker kort utifra de valgene du har gjort, som du blir bedt om. Og så må du legge dem i riktig plass på riktig rekkefølge, og det er sykt viktig at du gjør dette riktig, for hvis du gjør en feil så kan det ende opp med at du gjør spillet umulig. Si at den døra bak der er låst, som du ser ikke nå, har nøkkelen bak døra. Jep, du lar nøkkelen bak døra i stedet for i et rom foran døra. Du kommer ikke inn der. Game over. Og det finner du ikke ut av for lenge etterpå, fordi alle kortene er skjult på brettet. Og i den første utgaven så hadde du et brettet, det ble sett ut med en gang, så alle visste jo nøyaktig hvordan huset så ut. Men du visste bare ikke hvordan du kom inn i de forskjellige dørene. Du måtte finne nøkkel der eller noe sånt, eller kodeord. Her så utforsker du litt og litt, akkurat som det skal være. Så appen har gjort det bedre. Dette tar 5 minutter å sette opp, kontra 30 minutter å sette opp i den gamle utgaven. Så det er vanvittig forskjell på det. Og dette spillet her kan jeg lett ta fram. Hvis jeg har 3 timer på meg da, for det tar jo litt tid å spille også da. Ja, det står det også når du velger scenario. Dette her spillet tar mellom 1 time og 90 minutter. Og så går videre, og plutselig så er det bare oppe i halvannen time og mer. Oi, det var litt av et byks der. Så begynner scenarioet er kjapt, men når du kommer inn i scenarioen så skjer det så mye, det er så mye fortelling her at du glemmer tida går, og plutselig så er klokka 4 på natta, og ja, men har vi hatt det så koselig. Men Mage of Madness 2nd Edition, jeg sitter litt på gjæret her, hva synes jeg egentlig om det? Synes jeg det er bra at de prøver å få rollespillfolkene inn på brettspill, og motsatt at brettspillfolkene inn på rollespill? Jeg vet ikke. Og appen tar veldig mye fokuset i tillegg på spillet, så
Når jeg spiller det, så tar jeg som regel appen selv og forteller hva som skjer, for det, jeg vil ikke at folk skal bli så opphengt i iPaden og glemme å kommunisere med hverandre, så det er ikke optimalt etter mine ønsker. Jeg savner jo å være keeper, det er jo alltid jeg som er keeper, for jeg kan spille og kjenner det. Og, ja, men jeg liker det, jeg gjør det, og dette her blir spilt mye mer enn første utgaven, absolutt. Og det er også en ting, hvis du har første utgaven, så var det sånn at du kan bruke monstrene og investigatorene etter hva skal han få første utgaven og få det inn i spillet her. Men det var liksom det. Men som jeg sa i videoen, i går når jeg sjekket, så var det kommet nye scenarier basert på hvilke utvidelser. Så den ene utvidelsen her gir meg et scenario, og første utgaven gir meg et annet scenario som du ikke får med her. Så du, nå er jeg oppe i 6 scenarier å spille, og det begynner å bli bra. Det er det. Og selvfølgelig kommer det mer. Ingen tvil om det. Men jeg liker å spille, jeg gjør det, det tar tid å spille, men jeg synes det er en kjekk opplevelse. Jeg digger jo H.P. Lovecraft-universet, så hvis du gjør det, så er det ikke noe vanskelig å anbefale dette her egentlig. Og det er jo selvfølgelig samarbeidsspill nå, rent samarbeidsspill, ingen som trenger å spille slemming. Så, ja. Men det har i hvert fall min erfaring med Mansion of Madness og min mening. Jeg håper jeg har hjulpet deg til å komme til din mening. Ok, takk for nå.